Hallo, hallo. I dag har det vært parseremoni, og i dag så må jeg reise hjem. Jeg har hatt et kjempefint opphold på Paradise Hotel. Opplevelse for livet, og jeg har hatt det så bra. Men jeg skulle gjerne hatt 2 uker til her inne og kjempet meg gjennom, men sånn ble det dessverre ikke. Så takk for alle som har fulgt med på meg. Og vi ses alle sammen. Så tusen takk for meg. Mwah.